Her går jeg på plenen. Om sommeren så er det en blomstereng her, for jeg prøver å la være å klippe plenen om jeg kan unngå det. Her er det ville blomster og høyt gress og mye insektsliv. Det her er et flatt område, og det kan jo brukes til mye. Men det jeg hadde tenkt å snakke om i dag, men likevel så hadde jeg tenkt å si at jeg håper at så mange som mulig lar gresset gro på plenene sine. Klippe det kanskje på et lite område, men la så mye som mulig være viltvoksende, vil jeg ha sagt. Men jeg kommer til en skråning nå. Hvis jeg går her, så kommer jeg til en skråning. Her stopper plenen. Jeg skulle ha hatt den her da, egentlig. Her går det rett ned. Det er en skråning ned der. Jeg vet ikke om det går an å se at det er en skråning. Det er i hvert fall en skråning, så den er veldig bratt da. Nå er det jo is, jeg kan jo risikere å dette ned. Det er i hvert fall en skråning der. Og en skråning, den skråningen der kan ikke jeg bruke til noen ting. Her er det en villrose som vi har i skråningen. Nydelig villrose som det kommer nyper på. Det er her ser den. Det er ikke så lett å se at det er en skråning, kanskje. Det er i hvert fall en skråning. Det vokser brennesle. Brenneslen, den spiser jeg jo. Plukker og spiser. Men det jeg prøver egentlig å si, det er vel at kan vi ikke la skråninger være i fred for insektene. Altså, en kortklipp skråning har vi jo ingen verdens bruk for. Kort grass i en skråning vil jeg si er meningsløst. Det er bare fordi så veldig mange sier at det er pent, og det er velstelt, og det er alt mulig positivt. Og det synes jeg, da blir jeg blir litt sur, og sier at den oppfatningen der må vi nødt til å gjøre noe med. Skråningene kan vi ikke bruke selv til så veldig mye. Kan ikke de da være til insektene og de ville blomstene? Hva er pent og ikke? Det er et veldig viktig spørsmål. Det er jo ikke til å komme unna at veldig mye av de skråningene, mange av de skråningene, blir klippet med offentlige penger. Det er mennesker som har det som jobb å sitte på en klippmaskin, eller ellers bruke en maskin eller kantklipper, til å klippe de skråningene, og det er offentlige penger som blir brukt. Og det gjelder jo da særlig langs veiene. Men ellers alle andre offentlige steder, og selvfølgelig private hager og sånn også. Jeg skulle virkelig ønske at det kunne vært en større bevissthet om det å la skråningene gro. Og det er ikke stygt. Det er ikke latskap å la det gro. Det er veldig positivt at det får grodd der. Hvis man absolutt ikke vil ha trær der, som er en veldig aktuell ting i nærheten av veiene. Det er jo litt upraktisk med store trær. Så langs veikanten, så de som jobber nå med å klippe det kort, kan ikke de heller jobbe med å plukke søppel og ta vekk der det har vokst opp noen små trær. De to arbeidsoppgavene i stedet. Det som skjer nå, jeg har sett det om og om igjen. Søpla blir bare kuttet i småbiter. Jeg har sett det på midtrabatter, rundkjøringer langs veien. Jeg har sett søppel der. Når de kommer med klippemaskinene, så kanskje noen plukker søppel. Kanskje, men jeg har sett at det da ligger igjen bare biter av søppel. Kutter de småbiter, og da blir jo alt enda verre. Så det er mitt store håp for våren og sommeren og høsten nå. La skråninger få gro fritt. Det er det største budskapet. Takk for meg.